I oppgave 5.10 så skal vi bruke det faktum at e og logaritmen er inverse funksjoner til å vise at den deriverte av ln x pluss 1 er lik 1 over x pluss 1. Så ideen her er å derivere både høyre og venstre side. Så vi deriverer høyre side og venstre side. Så vi tar d, dx av e i ln til x pluss 1 skal være lik d, dx av x pluss 1. Men den på høyre siden her, den kjenner vi ganske godt. Det blir 1, og det blir 0, så dette blir 1. Så det vi skal derivere her er e i ln x pluss 1. Vel, hvordan finner vi den her? Jo, vi setter kjern u, så vi da vet at vi kan derivere med hensyn på u e i ute gange d dx av kjern, som er ln x pluss 1. Sånn. Og legg merke til at det er akkurat den deriverte her vi skal finne her. Og dette er lik 1, så nå brukte vi kjerneregelen her. Den deriverte av e ute er e ute. Så her finner vi e ute gange den deriverte av dx ln x pluss 1, sånn, skal være lik 1. Hele dette uttrykket her er det vi skal ha fram til, så vi kan dele på e ute. Så da får vi ln til x pluss 1 er lik 1 delt på e ute. Sett inn for u, som er ln x pluss 1. Og nå kan vi igjen bruke at e og ln er inverse, så dette her blir 1 delt på x pluss 1. Som skulle vises.